Matematikk 1T, førstegradslikninger. I eksempel 1 har vi gitt likningen 4x minus 3 er lik x pluss 6. Når jeg skal løse denne likningen, så er oppgaven min å finne alle verdier for tallet x, som gjør at det som står på venstre side i likningen er lik det som står på høyre side i likningen. Vi er vant med, når vi løser likninger, at vi samler de leddene som inneholder x på venstre side, og de leddene som er tall på høyre side. La oss for ordens skyld se på hva vi egentlig gjør når vi bruker den såkalte flytte- og bytteregelen. Det står et likhetstegn her. Det betyr at det på venstre side altså alltid skal være lik det som står på høyre side. Hvis jeg gjør en endring på likningen, så må jeg passe på at jeg gjør det samme på begge sider, sånn at likevekten alltid gjelder. Det første jeg vil gjøre er å legge til 3 på begge sider. På venstre side ser jeg jo at minus 3 pluss 3 det er lik 0. Så jeg står igjen med 4x, og så er lik x pluss 6 pluss 3. Vi ser altså at det som har skjedd fra første linje til tredje linje her, det er at minus 3 på venstre side har blitt til pluss 3 på høyre side. Dette x-leddet her vil jeg ha på venstre side. Det vi egentlig gjør da, er å si at vi trekker ifra x på begge sider. På høyre side har jeg nå x minus x som er 0. Og hele likningen min har altså blitt til 4x minus x er lik 6 pluss 3. Og hvis jeg nå sammenligner starten, den første linjen, med der jeg er kommet nå, så ser jeg jo at jeg har 4x minus x, altså x pluss x på høyre side har blitt til minus x på venstre side. Minus 3 på venstre side har blitt til pluss 3 på høyre side. Og 4x minus x, det må jo være 3x. 6 pluss 3 er lik 9. Vi skal alltid ende opp med x er lik. Vi skal finne en verdi for x, og her ser vi at hvis vi deler med 3 på begge sider, så får vi jo 3 ganger x delt på 3 på venstre side. Så da kan jeg forkorte et 3-tall der. Igjen så gjør vi det samme på begge sider. Vi deler med det samme tallet på begge sider, og likevekten er oppfylt. Vi står igjen med at x er lik 9 delt på 3, som er lik 3. Når vi løser likninger, så vil vi jo ikke gjøre det så omstendelig som dette. Vi vil bruke den såkalte flytte- og bytteregelen. Så i denne likningen så vil vi gå fram på følgende måte. Vi sier altså at vi tar den x-en over til venstre side, og det blir det 4x minus x på venstre side. Så hadde jeg 6 på høyre side, minus 3 blir til pluss 3 på høyre side. Står igjen med 3x er lik 9. Så om vi skriver at vi deler på 3, eller om vi bare tenker at hvis 3 ganger x skal være lik 9, så må x være lik 3. Det er jo mulig å gjøre, men vi er kanskje vant med å føre det sånt. Så vi står i alle fall igjen med at x er lik 3. For å kontrollere at den løsningen vi har funnet er den rette, vil vi av og til sette såkalt prøve på svaret. Så da skriver jeg prøve her. Det vi da sjekker, det er om vi faktisk får det samme på venstre side som på høyre side, hvis vi setter inn x er lik 3 i dette tilfellet. Og vi tar alltid utgangspunkt i likningen, sånn som man i utgangspunktet var gitt. Da skriver jeg VS, venstre side. Den var altså 4x minus 3, det blir nå, når x er lik 3, til 4 ganger 3 minus 3, altså 12 minus 3, som er lik 9. Høyre side av likningen, den var x pluss 6, og med x lik 3, så skulle det bli 3 pluss 6, som er lik 9. Jeg ser jeg fikk samme verdi på venstre side som på høyre side. Det betyr at x er lik 3 faktisk var en løsning av den likningen som vi hadde fått oppgitt. Vanligvis vil vi ikke sette prøve på
likninger med mindre oppgaver ber om det. I eksempel 2 skal vi se på en likning som inneholder brøk. X delt på 3, eller x 3 deler, pluss 1/2, er lik x minus 1 delt på 6. Når vi har likninger som inneholder brøker, så vil vi prøve å gjøre det om til en likning som ikke inneholder brøk. Hvis jeg ser på de ulike nevnerne her, så ser vi lett at 6 er fellesnevner for alle disse brøkene. Vi kan faktorisere hvis vi vil. Vi ser at 6 er lik 2 ganger 3. Så 6 inneholder de andre to nevnerne som faktorer, og vi kan dermed si at fellesnevner i dette tilfellet altså er lik 6. Det jeg nå vil gjøre er å gange hele likningen, alle ledder i likningen, med det som er fellesnevner. Og så lenge jeg gjør det samme i hele likningen, så vil fremdeles likevekten, altså likhetstegnet, være oppfylt. Det på venstre siden vil være lik det på høyre siden. Jeg sier altså da at x pluss 3 skal ganges med 6, 1/2 skal ganges med 6, og x minus 1 delt på 6 skal ganges med 6. Hvis vi ser nå på det første leddet her, 6 det er jo 2 ganger 3. Hvis jeg da deler på 3, så kan vi tenke oss at vi forkorter 3-tallet og står igjen med faktoren 2. Altså vi kunne tenkt oss at det vi ganger med er jo 2 ganger 3, og så forkorter jeg det 3-tallet og står igjen med et 2-tall. Dette leddet da må bli til 2 ganger x. Tilsvarende her, vi fører gjerne sånt som dette, at vi sier jeg forkorter 2-tallet mot et 2-tall i sekseren der, og står igjen med et 3-tall. Så da står jeg igjen med 1 ganger 3. På høyre siden, gange 6 delt på 6 går opp, jeg forkorter altså hele denne faktoren 6, og står igjen med bare x minus 1. Hvis vi nå bruker samme sånn flytte- og bytteregel som vi snakket om på forrige eksempel, så får vi nå 2x, og så blir pluss x på høyre siden til minus x på venstre siden. Så hadde jeg minus 1 her, pluss 3 på venstre siden blir til minus 3 på høyre siden. 2x minus x, det er lik x. Minus 1 minus 3 er lik minus 4. Vi skal se på en litt enklere måte å føre likninger av denne typen på. I stedet for å skrive gange 6 for alle ledder her, så har vi en fin skrivemåte med at vi sier jeg skriver en rette, loddrette strek, og så gange 6. Det betyr at jeg ganger hele likningen med 6. Alle ledd i likningen ganges med 6. På neste linje da, så vil jeg skrive hva jeg står igjen med når jeg har ganget hvert ledd med 6. Og da bare tenker jeg at 6 er lik 2 ganger 3, jeg deler på 3, står igjen med 2. Eller tenk 6 delt på 3 er lik 2, uansett om jeg står igjen med 2 ganger x på det første leddet. 1/2 ganger 6, 6 delt på 2 er 3, så da står vi igjen med 1 ganger 3. Og gange 6 delt på 6 går opp i opp, altså står igjen med x minus 1. Og så løser vi likningen på samme måte som vi gjorde i utgangspunktet. I eksempel 3 skal vi se på likningen 1/2 ganger x minus 2 minus 1/4 ganger x minus 3 er lik 0. Vi ser ganske kjapt her at fellesnevner for de to brøkene, 1/2 og 1/4, er 4. Så vi ganger hele likningen med 4. 4 ganger 1/2, eller 4 delt på 2, det er lik 2. Så for det første leddet her så står jeg igjen med 2 ganger x minus 2. 1/4 ganger 4 er 1, eller om vi kunne tenkt 4 delt på 4 er 1. Uansett så står vi igjen med minus 1 ganger x minus 3, eller bare minus x minus 3, som vi ville skrive det. Høyre siden, 0 ganger 4 er fremdeles lik 0. Jeg vil nå gange ut parentesene før jeg går videre i løsningen av likningen. Og for den første parentesen så får jeg 2 ganger x, altså 2x. Og så får jeg 2 ganger minus 2, som er minus 4. Når det gjelder den andre parentesen, så er vi kanskje vant med en regel som sier at
Når vi løser opp en parentes med en minus foran, så skifter vi fortegn på det som står inni. En annen måte å tenke på kan være at vi tenker oss at det sto minus 1 ut forbi parentesen. Vi snakket jo om at minus 1 fjerdedel ganger 4 blir minus 1. Så vi kan også tenke at vi ganger minus 1 inn i parentesen. Altså vi tenker minus 1 ganger x, det blir minus x. Minus 1 ganger minus 3, det blir pluss 3. Vi får nå på venstre siden 2x minus x. På høyre siden minus 4 på venstre blir til pluss 4 på høyre siden, og pluss 3 blir til minus 3. Står da igjen med 2x minus x som er lik x, og 4 minus 3 som er 1, altså x er lik 1.